av min krutstoktsvenner. Gjennom vår krutstoktsklubb du har mulighet til å kjøpe krutstokt fra leverandør og spare maks 50%. Men også du har mulighet til å kjøpe mer om 150% feriested og hotell over hele verden. 10-20% rabatt fra leverandør. For eksempel, jeg viser deg her flere populære by og land over hele verden, hvor kan du godt kjøpe for billigt pris hotell eller feriested. Men hvis for eksempel du reiser på krutstokt gjennom Aarhus, så du kan også få mulighet gjennom vår krutstoktsklubb kjøpe en overnatting i Aarhus. Så du skriver i søkemaskin Aarhus, og så for eksempel Aarhus, Danmark, og så vi velger for eksempel mars, vi sier april. Ja, april 8 til 9. Og en overnatting, en rom, en værsle til 2 gjester. Og så vi såg, og så det kan man noen flere forskjellige eksempel, men pris du også kan vurdere hvor mange du vil gerne betale, og så det gir deg billigste pris. Og vi sier med det samme en hotell eller overnattingssted i Aarhus, så du kan godt komme og bruke det. Men du kan også kikke på det hotell, og så du kan inn i en andre side gjennom vår krutstoktklubb søkemaskin, og du sier hvor koster det feriested, hvor mange værsler det og du har flere forskjellige muligheter og mer informasjon om det feriested som du så, og du kan godt se bilder hvordan det og hvordan ligner det å være det i Aarhus, og hvordan det hva fikk du på det pris. Det på vår krutstoktsklubb søkemaskin, du har flere forskjellige muligheter, og det du får din selvbestemmelse, når du vil gerne reise, når du vil gerne si, hvor mange du vil gerne betale, alt. Kom til vår krutstoktsklubb, og vi ses der.